Og velkommen til en ny episode Strikk på landet. I dag sitter vi nå her, sånn som vi pleier. Ja. Vi har to forskjellige steder vi spiller inn, og nå er vi på den andre plassen. Nå er vi ikke på Hanskan. Nei, det har vært litt opptatt. Hva heter du? Jeg heter Janne. Og jeg heter Merete, og vi har nå denne kanalen vår. Vi har ikke laget episode sammen på ganske mange uker. Ja. Fordi dette her, det gjør vi når vi har mulighet, og da må vi ha mulighet samtidig. Ja. Så, men vi synes jo det er veldig koselig å sitte her sammen, så nå tenkte jeg, vi har såpass mye med oss her, at det blir to episoder som henger sammen. Ja, det er mye, mye. Ja, fordi om ikke vi har tid til å møte, så har vi jo hatt tid til å lage ting, og hekle og sy og strikke og sånn. Men jeg tenkte bare, vi har jo altså denne kanalen, og det hender jo at jeg slenger innom noen nye sikkert. Så vi vil jo ønske de spesielt velkommen. Det kan vi huske på å gjøre innimellom. Vi strikker vel mye sånn tradisjonsstrikk og er litt sånn ustoppelige på en måte. Det handler ikke så mye om at vi har hatt problemer med strikkeløst. Den er ganske jævn. Den har alltid vært der. Ja, den er veldig stabil. Den er nesten sånn at, hvis jeg har et problem, så er det for at jeg har for mye løst å strikke, ikke for lite. Nei, altså får du ikke tid til å strikke? Nei, ikke... Ja, det er vel kanskje... Ja. Det blir ikke nok strikketimer i døgnet. Det er kanskje det som kan være den største baugen. Ja. Men ellers så pleier jo ofte folk å spørre hvertfall mange som spør meg, har du flere enn 24 timer i døgnet? Har du fått et spørsmål da? Ja, mange ganger. Hva svarer du da? Nei, jeg pleier å si at jeg har en ekstra mandag mellom lørdag og søndag, ja. Jeg pleier å begynne å si ja. Har du mer enn 24 timer i døgnet? Ja. Ja da, så sånn er det. Men vi... Vi kommer til å snakke om det vi har gjort ferdig, og så kommer vi til å snakke litt om Midtnorsk Kultur- og Strikkefestival, fordi det nærmer seg veldig nå. Så det blir egentlig denne episodens innhold, og så tar vi det vi holder på med i neste episode. Og så blir det innimellom litt, vi har jo fått lam siden sist. Jeg la ut en episode 2. mai, var det vel, og da har vi akkurat fått den første sauen hadde fått lam. Og de er jo veldig søte da, så jeg kunne ikke la være, jeg må jo ha med litt film av de. Og så er det jo mai, så det er jo fantastisk fint ute nå, det er syriner og hegg, og det lukter. Jeg var redd covid-en hadde stikket av med luktesansen min, fordi noen av de blomstene som lukter veldig lite, kjente jeg ikke lukta på i år. Men når heggen og syrinen kom, så var det på plass heldigvis. Det har litt å si at man er i stand til å lukte, ja. Tenk på med mat også, matløste, vil jo ikke være der hvis ikke du lukter eller smaker. Så sånne mest selvfølgelige ting setter vi også pris på. Det er Kristi Himmelfartsdag og langhelg, og livet smiler. Ja. Ja. Veldig fint å ha besøk, hvertfall. Ja, nå er det fint ute. Jeg synes det er kjempefint. Ja. Jeg så det at nå er det sommer, fordi at nå var fartsgrensa på Atlantrasveien 1861, igjen, så nå er det sommer. Det stemmer det, ja. Ja. Ellers er det 80 der hele året, utenom i ferie, de sommermånedene, da er det 60. Det er innenfor hvis det klokkeslett, da. Ja, 10-20. Ja, det hender at jeg kjører forbi utenom. Men altså, og det, apropos det, vi sitter da på Averøya, på Nordmøre, ufta, og... Ja, men det har ikke så mye å si hvor vi er, for det her handler om håndarbeid. Ja. Det er faktisk et prosjekt jeg holder på med som har noe å si hvor jeg sitter, men det kommer i neste episode. Ja. Det er faktisk en ting til også, navnet, men vi kommer tilbake til det. Ja. Du har på deg så utrolig fin jakke, Janne. Du må bare... Ja, du har genser også, du. Jeg glister jo da, for jeg har jo ny topp. Ja, og den er ny, ja. Ja, det er... Det jeg ser hva det er. Peacock Tee av Lene Holme Samsø. Og den strikka i bell, i den blåfargen i bell. Og så har jeg turkis på jakka mi. Og så, akkurat samme. Se, så bra. Den passer helt perfekt til den jakka. Så jeg ble så overrasket, tenkte jeg, oi. Ubevisst matching. Ubevisst matching, ja. Ja. Jeg klarer jo ikke. Og dette er jo vårjakka til Anne Kjerstin Hegdal. Ja, vårjakka. Og den har jeg plukket fargene selv. Den er i lammull. Og den er veldig god, så jeg har veldig lyst til å strikke en i mørk variant også. Det er noe fargen også, og det er jo et nydelig mønster. Ja. Veldig mange fine detaljer her. Typisk det Anne Kjerstin. Sånn masse forskjellige detaljer. Ja. Og det er ikke vanskelig heller, det er veldig fint å ordne. Og det er hekla, den kanten er hekla, den er ikke vanskelig. Den er enkel. Mm. Så
Den der jakka veldig... tror jeg du får mye skryt for. Jeg mener at veldig. Det har vært noen steder ja. Med deg når du har hatt den på. Den veldig, veldig fornøyd med den. Mm. Så jeg har litt lyst til å strikke den I en mørk variant. Da. Ja. Jeg har tatt med den Little Frog cardigan I sånn økologisk sommerull fra Camarosa, som jeg kjøpt på kaffebrenneriet. Den god. Den sånn passe varm nå. Jeg har litt problemer med halsen. Og så hadde jeg litt, jeg hadde mindre vann. Jeg trodde jeg klarte å splasje utover her, men det går bra. Ja, vi får satse på at det går seg til. Vi så ivrig. Prater litt, vet du, så går det seg til. Ja. Ja, du har vel strikket mest. Du har vel ikke heklet noe særlig siste du, Merete? Jeg har heklet noe du ikke vet, men jeg ikke sikker på om jeg skal ha det sånn. Men jeg har strikket, ja. Skal jeg begynne med noe her? Ja. Jeg har jo, jeg prøver å balansere dette her og fullføre ting og starte på nye ting. Så jeg har fullført noen ting, men det var ikke sånne veldig gamle ufor da. Skal jeg begynne med noe stort kanskje? Jeg begynte jo I januar eller februar eller når det var på noe som heter Restegarnsjakka av Pinneguri. Hun rett og slett skrev I gruppa si på Facebook. Noen som har lyst til å være med på å strikke etter et uferdig mønster. Og det første mønstreutkastet vi fikk så ikke sånn ut. Da var det bare bildet av noe som var påstartet. Da var det to forskjellige sett med farger. Litt sånn Kristel Seifert-aktig på den måten da. At man lager graderinger innenfor liksom, to forskjellige fargegrupper. Og så kjører du på. Så da tar du det du har. Mer eller mindre. Så tok jeg mange store rester av finull. Jeg skal vise bak her. Startet opp I toppen. Med riller, og så kjørte jeg på, så bytta jeg nå. Jeg hadde ganske store rester da, men, så jeg kunne bestemme litt selv hva jeg bytta, hvis du skjønner. Det var ikke helt sånn tilfellig. Og den ble jo ferdig. Den liksom litt rotete på en måte. Selvfølgelig, fordi jeg skifter jo ikke veldig logisk. Men jeg synes den ble veldig morsom. Og så det litt langt imellom blomsterradene. Så det noe med det å klare å ha den glattstrikken og mønsterstrikk. Jeg har gått opp og ned I pinnestørrelse, men jeg synes den her ble veldig artig. Mm. Og så veldig godt fornøyd med fargene. Med rosa detaljer. Eller rosa, sier jeg. Burgunder, snakker gærent. Burgunder sjateringer på en måte. Burgunder rosa rød. Mm. Så den, og da kunne du gjøre, jeg kunne ha strikket litt mer med den blomsten her, men da bare gikk jeg over til rille nederst. Og det gøy egentlig. Rillestrikk og rester morsomt, synes jeg. Mm. Og så jeg veldig glad I å finne ut at jeg veldig glad I... Det rettstrikk. Ja. Ja, men jeg har lært, jeg sier riller. Jeg så på blikket ditt at det var et eller annet. Hva det som gærent nå da? Neida. Neida, men altså det Du kaller det rettstrikk, jeg sier riller. Nei, det heter rettstrikk. Ja, det bare at... Men dansk, hva heter det? Ja, rillestrikk. Og dialekten min så nær dansk at jeg tror så, jeg får la det gå. Derfor så det greit å bruke begge begreper. Ja, men jeg hører at folk sier begge deler. Ja, de sier begge deler. Ja, men jeg har alltid sagt riller. Jeg også sier riller. Ja, jeg sier riller fordi jeg begynte å si det. Men så ser du den her da, det jo en jakke som jeg nylig har strikket. Det var jo veldig lagt opp litt samme tida, alt jeg på å si. Eller jeg hadde begynt på den her først da. Men, og jeg har jo også den ligger på handskaren og den drømmefangerjakka med. Det akkurat samme bunnfarge. Og det var jo Anne Kjerstin Hegdahl sitt mønster og hennes fargevalg. Og det burgunderfargen som veldig sånn 90-talls. Jeg husker jo 90-tallet veldig godt. Jeg husker hvor glad jeg var I sånn mørk oker. Og sånn skikkelig sånn mørk, dyp blåfarge. Mm. Var du glad I de fargene som var moderne da? Ja, grønn. Ikke grønn. Ikke grønn? Nei, selvfølgelig ikke grønn. Ikke grønn. Og mørkegrønn og burgunder. Og jeg synes de fargene var så fine. Jeg hadde jo på veggene og alt. Jeg likte mørk rød. Veldig glad I rød. Ja. Ja, for og jeg finner ut at det noe med rødt. Det ikke bare jul. Jeg kan bruke røttet. Jeg føler meg litt sånn, kanskje det litt den samme følelsen som jeg tar på meg bunaden, som også veldig rød. At det noe sånn energi. Jeg føler meg litt sånn, jeg føler meg bra. Det gjør godt liksom å ha på seg noe rødt. Så her ble det jo mye rødt da. Altså jeg kan jo si det også at jeg har hatt riller, eller rettstrikk, eller hva man vil kalle det, nederst på armene, og samme på bolen. Og når jeg gjorde det her,
Det var veldig vanskelig å holde, for ingen av knappene i. Da jeg gjorde det her, så tenkte jeg at jeg skulle i hvert fall ha litt system. Så jeg har strikket liksom, litt på den ene ærmet, det andre, og så på bolen for å få akkurat samme farger og samme rekkefølge. Så jeg synes det var morsomt, men jeg har ikke fått brukt den enda, fordi det har faktisk vært for bra vær. Ja, for varmt, ja. Ja, så det jo et luksusproblem på en måte. Men jeg synes den her ble veldig artig, må jeg si. Mm-hmm. Det, kanskje, det ble jo litt sånn rart med alle de fargeskiftene, men morsomt da. Så det var finullrester i alle slags... Ja, jeg hadde jo, altså jeg har jo vært på tur, så, og da, når vi spilte inn, når jeg spilte inn for hver for oss, så hadde ja. Jeg jo pakka ned ganske mye av det jeg drev av ferdig med. Ja, for du sa jo egentlig at du ikke hadde mulighet, og så bare ja. Så gjorde du litt likevel uten å ta alt. Ja, pluss ja. Tok jeg bare det jeg hadde der, for jeg hadde pakka ned alt det andre, så tenkte jeg, da får jeg vise det frem nå. Ja. Og det var jo noen, alltid når jeg på tur, så tar jeg med Baker's Twine. Det var så greit å ta med seg bomullsgarn, rester av bomullsgarn. Så det ble tre par. Det var fine farger. Det var jeg farger sikkert grønt, liksom. Ja, det har du gjort. Og, ja, og gult og grå. Og blå. Så dueblå, grått og gul var den der. Ja. Jeg bruker tre tråder med safran eller 175 på 50 gram. Det bruker jeg. Mm. Så det ble tre grytekluter. Så de er ferdige. Så har jeg jo strikket et Atlanterasjal. Ja, det har jeg også. Det tenkte jeg, kan vi vise frem sammen. Det har jeg strikket i altså i Sevek. Garn fra Sevek. Akkurat den fargen her har jeg... Ikke hvilken heter det, Karne? Jo, det heter Trini da. Nei, det heter... Ja, det er noe sånt, ja. Ja, noe sånt, ja. Og jeg tror det er Trinidad, Trinidad. Ja, det er noe sånn eksotisk. Jeg pleier å huke med garnet, men det gjorde jeg ikke akkurat nå. Jeg har det faktisk og liggans. Jeg har også strikket i akkurat den fargen her. Men hvis vi holder det sånn, så blir det rett vei på en måte. Ja. Mm. Så jeg er veldig fornøyd med det da. Ja. Veldig fornøyd med det. Det var veldig bra. Og det var utrolig bra garn. Altså det, ja, jeg liker det garnet. Jeg synes ikke det stikker heller. Altså. Ja, det er litt nylonforsterket ull. Jeg tror det er egentlig sokkegarn. Ja, du kan bruke det til sokkegarn, men det er, jeg tror det er sånn 70-30%. Så det var, det strikket jeg når jeg var på tur. To nøster da? Det er tre. Tre, ja. Det er 175 på nøste, så da ble det tre. Ja. Så, og da bruker jeg, altså det står 600 meter på mønstret, men du kan jo bruke mindre da, men det sjalet blir vel bare litt mindre. Ja. Så også har det litt å si med tjukkelsen på garn, og hvis du bruker tjukkere garn, så blir det jo lengre likevel. Mhm. Så har jeg jo heklet noe. Hvem er det som har det designet der da, Janne? Atlanterasjalet? Ja. Det har selges på kart igjen. Ja, det sa du nemlig ikke. Sa jeg ikke? Nei. Ikke så jeg hørte det i hvert fall. Så har jeg heklet flere pannbånd. Jeg heklet et gultet og dette her, men det gule det ble igjen nedafor. Ja. Så det her er et barnepannbånd. Det hekles i, det er fastmasker rundt, og så er det kjedemasker i midten. Så egentlig så er det pjona, den delen i midten heter jo bare pjoning. Ja. Fordi det, pjoning er jo hvis du hekler en kjedemaske i fremre eller bakre maskeledd, så er det pjoning. Mm. Og her hekler du det i det. Og så er det fastmaske rundt hele, og du hekler det frem og tilbake, og hekler rundt, men frem og tilbake. Ja. Mm. Og når du sier at det ble igjen nede før, så var det hos barnebarn, ikke? Ja, det var et barnebarn som det var gult, vet du, som var så fint. Ja, ja. Mm. Så har jeg strikket ferdig det sjalet. Her. Ja, se der, ja. Det blir jo mest et skjerf. Du ser ikke så godt formen på det når du ser det, men du kan se på baksiden, så ser du mer formen på det. Ja. Og så hadde jeg ikke nok garn, så jeg bare bytta garn. Du ser her, jeg bare bytta. Ja, Der var tomt. Men når du skal ha det på deg, så vil det jo snurres rundt. Altså, du ser jo ikke allikevel, og dette er jo en test, da. Men altså, det er jo sånn ofte at jeg har test selv. Men det her ble innmari godt. Mhm. Det her er strikket i tofarget patent, eller smart patent. Mm. Og jeg har planer om å lage mønster på det, men det blir ikke nå, for dette her er sånn vinterskjerfsjal. Så det står da kaffe på det til og med, så jeg må vaske det. Ja. Nei, det har jeg ikke gjort enda. Så, hva heter sjalet? Det har ikke fått noen navn enda. Nei. Men vi får se hva det blir. Jeg tenkte at jeg skulle lage mønster på det. Så vi får se hva det blir hetende. Ja. Mm. Det er sånn fremtidsprosjekt.
Så har jeg jo gjort ferdig et sjal til. Som jeg har strikket flere av. Jeg hadde jo igjen rester. Jeg strikket jo gensere til to av jentebarnbarna. Og da brukte jeg en tråd tynn line og en tråd naturkidsilk. Den tynn line var grønn. Og så begynte jeg å strikke. Og jeg rakk opp, tror jeg, sikkert 25 ganger før jeg var fornøyd. Vet du hva? Kan jeg få lov til å bare gå og sjekke den ovnen? For nå synes jeg det. Jeg har satt på varmluft i stedet for. Ja, se du. Beklager. Nå er fiskpakka for, vet du. Jeg er, lukta det fort. Og det ble mange opprekker før jeg ble fornøyd. Og det er rett og slett ugla fra uglekluten. Som ligger i ene siden her. Skal vi se. Hvis jeg holder den der, tenker jeg, så er det litt lettere å se. Så den. Og da strikket jeg ugla på ene siden. Yttersiden. Og så har jeg strikket samme typen som på Atlanterhavsjalet, så jeg strikker jeg økninger hele veien innvendig. Og så strikker jeg uglene, og så feller jeg etter hver ugle. Det her fikk navnet Kornstadsjalet. Ja, det så jeg. Ja. Jeg tenker det litt ugler opp i skjeven her. Vet du hva? Jeg må bare si... jeg vet ikke om jeg har fortelt om det, men vi hadde en uglen i pipa. Har du det? Ja. Nei, jeg har ikke det nå heldigvis. Nei. Det kunne være oppkalt etter den, for det var en stakkars forskremt sjel, altså. Så det ble kortslagsjallet. Ja. Og det er nesten, dette her ikke så veldig stort, da, fordi at det... Det må nesten se, jeg rakk ikke. Ja, fordi jeg strikket ikke så veldig mye, for jeg hadde ikke så mye garn. Det rester fra genseren, da. Ja. Så dette er rester fra genseren, ja, ja. Og her har jeg strikket en til, som jeg hadde litt grann av rester, og dette her, ser du, det er større. Ja. Så her kan du egentlig strikke det, det er ikke helt... Likt. Nei. Det er det ikke. Asymmetrisk? Nei, ikke helt asymmetrisk. Nei, men det er asymmetrisk, for det er ikke symmetrisk. Ja, ikke symmetrisk, nei. Da er det asymmetrisk. Men det er ikke helt riktig. Nei. Ja, jeg mener at det er feil. Nei, det blir ikke breiere her. Det er ikke så breit på starten som nei, det er på slutt. Nei, men det skal være sånn. Ja. Ja, det var det jeg mener. Altså, det. Så nå har jeg jo strikket, da feller jeg jo bare av på toppen. Og derfor det blir på den måten. Så nå... Kommer dette her på Kartlige Hobby? Det er ikke lagt ut enda. Det skal legges ut. De mønstrene du ser på Kartlige Hobby, de er ikke dyre. Nei, de er ikke dyre. 20 kroner? Ja, 25, tror jeg. 25 eller 30. 30 ligger de fleste. Ja. Ja. Nei, mønstre er ikke dyre. Nei. Nå er det sånn i Kartlige at nå, når du bestiller mønstre nå, så må de sendes manuelt. Mm. Men det er den automatiske nedlastbare plattformen, den er kommet, men det tar tid å legge inn alt sammen, så det blir ikke enda. Men vi har valgt å publisere Kornstadsjalet på den gamle plattforma, fordi at det er veldig mange som har spurt etter det. Ja. Så derfor så publiseres det på Kartlige. Og da regner jeg med det blir gjort i uka. Mm. Neste uke. Fordi at nå jobbes det mest med den nye plattforma. Ja. Så nå har jeg også salg på Drops, blant annet. Mm-hmm. Fordi at det skal da ikke ha med seg på den nye plattformen. Nei. Så, og da blir det automatisk nedlastbare mønstre. Ja, for det... Så, og det har vi jobbet med, men det, altså det koster veldig mye penger, den plattformen der. Ja. Så hun måtte opp i et visst salg før hun kunne få det til. Jeg må bare si når det gjelder Kornstadsjal, at den ser ut som en ugle. Så jeg må bare si at det var på sommeren det der, at det skjedde at en ugle... datt ned i pipa. Husker du et barnetv-program fra vi var små? Hvor det var en dame som kom ut av en ugle. Det var en dame, men hun var liksom en ugle som satt opp i en pipe. Mm. Jeg skjønner ikke. Jeg har noen sånne minner om et barnetv. Kanskje det var svensk, for jeg så mye på svensk tv. Og hun hadde sånne store briller, og så kom hun liksom opp av den pipa. Mm. Hvis noen av dere har sett deg, hjelp meg. Hva heter det for noe? Men vi hadde i hvert fall den ugle nede i pipa, og det skjønte jeg litt for sent hva det var. Og det er ikke så gøy å åpne for å slippe ut deg ugle. Nei, vi hadde noen på øya hos oss som hadde to ugler. Du ville ikke ha ugle med sot i hele stua? Nei, det var to ugler der. Ja. Så det var sånn der, det var hytte som hadde to ugler, og det var sånn der helt voldsomt. Ja. Og så er det rettstrikk da, eller rille. Ja. Resten er rettstrikk. Ja. Mm. Så det er to stykker, og så driver jeg med ett til nå, som jeg skal strikke litt større. Så, og det her er bomull, og bomull, en sånn kake som skifter farge, og så er det lys rosa kidsilk til den. Ja. Ja.
Og det blir, altså det bomull og lin med kidsilk, det blir fantastisk mykt, altså. Mm. Det har jeg strikket med, ja. Så det de to. Så har jeg, jeg satt jo og strikket på noen halser sist, og jeg tror jeg viste frem den ene. Den ene av de, og det jeg strikket, jeg strikker altså, det peacock tee. Ja, starten. Ja. Jeg strikker ikke, jeg legger opp det som blir lagt opp på toppen på peacock tee. Men hvem det som har det mønstret? Hva, hvis noen sitter her og ikke har hørt om peacock tee? Fordi det Lene Holme Samsø. Ja, sånn at jeg sagt. Linit. Ja. Så legger jeg opp de antall masker som skal være, men så strikker jeg høy vrangbord, og den strikker jeg dobbelt og strikker sammen. Så jeg legger opp og har to pinner. Så jeg har pinner på begge sider. Du kan sette inn en sånn der annen sånn maskevajer eller hva du vil, hvis du synes det knotet å strikke. Men du strikker på begge sider, legger dobbelt og strikker sammen, og så du, fortsetter du. I tilfelle noen sitter og ser på, som ikke liksom, skjønner helt når vi forklarer fort, det betyr at du bretter den, og så strikker du, du tar pinnen gjennom en maske fra hver av pinnene, ja. Og så gjør det til en. Ja. Ja. Jeg tenkte bare, det kan være greit å si sånne ting innimellom, sånn at folk skjønner hva det vi snakker om. Og så fortsetter jeg bare på mønstret, sånn som mønstret på peacock tee er, og så når jeg kommer til omgang 25, så strikker jeg en hestetømme, og feller av en hestetømme, også kalt I-cord på engelsk. Ja. Mm-hmm. Så det den, sånn jeg har gjort det, og den ble innmari fin. Det kan man egentlig gjøre hvis man har et mønster man liker godt, som en genser. Ja, du kan bruke hvem som helst. Du må jo bare passe på at ikke du stopper midt i et eller annet. Sånn, ja, det blir ja det, altså... Jeg skal jo strikke en nå. Jeg har jo lagt opp en til. Fordi at den her ble for brei på skuldrene til hun 8-årige ja. Barnebarnet mitt. Ja. Så derfor så strikker jeg en ny en til henne. Så det den jeg begynte på. Hvordan var det her? Du sa det sikkert. Nei, det sa jeg faktisk ikke. Det der Sandnes. Ja. Merino. Merino. Ja. En vanlig Merino. Ja. Sandnes Merino, ja. Mm. Ja. Det det. Skal vi se. Jeg har ikke akkurat at den, jo der har jeg den der Sandnes Merino, ja og det farge 40-42 det kan hende den ikke finnes lenger altså. For dette her har ligget jeg godstid ja. Så fant jeg ut at jeg har jo en 6-åring som ønsket seg en hals og da tenkte jeg at han kan ikke få peacock tee han for det, nei han, ja, han dro litt på det, så tenkte jeg nei, men da legger vi opp til en annen og så strikker vi ankers ja, hals i sted. Mm. Så det her vanlige ankers med barnegenseren, da i størrelse, jeg tok 8 år, og så har jeg gjort litt endringer. Jeg har gjort akkurat det samme, strikket dobbelt og strikket sammen, og så har jeg strikket de panelene som her, men jeg har strikket på starten av panelet, så jeg har strikket en gang frem og tilbake. Og så har jeg strikket panelet, øka, og så har jeg strikket en gang frem og tilbake. For korte rader da. Så jeg får strikket for korte rader bak, slik at du ser jo når jeg gjør det sånn, så ser du at da ser du at det to omganger lengre på den panelene bak. Det gjør at du får den litt lenger ned bak enn det du får foran. Så du ser jo her at den går litt lenger ned. Er det vanlig å få korte rader i halser? Ja, jeg har alltid gjort. Jeg har ikke strikket hals på... Ja, jeg har strikket alltid på korte rader. Ja. Altid gjort. Og den her, den strikket i garn som jeg har kjøpt på Kartli Hobby, og det Yord Clothing, og den heter Woolly. Og det fargenummer, skal vi se, fargenummer, hvor står fargenummer? Jeg har aldri hørt om det garnet. Der, farge 118. Mm. Farge til. Det ganske sånn elastisk, og det kanskje det som bra med å strikke det sammen i stedet for å sy, da. Den ikke superspannet, men det den. Ja, jeg mener elastisiteten, blir den... Er det mer elastisk når du strikker sammen enn om du syr? Ja, i toppen, ja. Ja, denne her. Ja. Så det kan jo være en fordel, at, for det litt kjedelig hvis det blir... Hvis du, det her jo... Jeg bruker jo Judy Magic Cast On, bruker jeg. Ja. Du har vel også noe som heter tyrkisk opplegg, tror jeg? Er det det? Du, det finnes ut om, en metode til. Det er så mange måter at... Eller så kan du strikke opp, og så plukke opp. Legge opp og plukke opp. Men altså, jeg synes elastikken blir større når du... Når du legger opp begge to, så får du større elastikk i det. Mm. Så er det mer elastikk i merinoull enn det der i anull. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja, den veldig... Ja. Så dette her var jo første jeg prøvde, og det jo sokkegarn sammen med kidsilk. Ja, den veldig... Det var den første.
Så nå det, har jeg strikket flere typer, så nå blir det strikket fine, litt. Veldig fine farger sammen nå. Ja, de der, ja. De der fargene der bare nydelige. Det jo fargene som nå. Ja. Mm. Kjempefine farger. Så nå blir det å strikke flere av den typen. Da kan jeg vise et sjal. Det kan du gjøre, vet du. For jeg rakk ikke stå, du var så godt i gang, jeg vil ikke stoppe deg. Denne her Atlanterhavsjalet ville jo jeg strikke, og så synes jeg det var så fint. Det første du viste frem var jo omtrent sånn her. Det var vel noen poemagarn, tror jeg. Ja, poema. Som var i forskjellige oransjefarger. Men før jeg viser, så må jeg bare se. Dere må se hva jeg startet med. Jeg hadde kjøpt Cool Cookie fra Gjesdal, som på sparkjøp. Jeg synes den var veldig fin. Fine fargenyanser. Nå mistet jeg litt av nyansene når jeg gjorde den måten her, da. Men det her vel også et sokkegarn, på en måte at det både ull og akryl. Ja, superforsbehandlet ull. Men så la jeg den sammen med en ganske heftig pløm fra Rauma, som sikkert har vært moderne en gang i tiden, og har blitt moderne igjen. Ja. Men jeg har ikke, det har ligget litt på lager hos meg. Først så lå det lenge hos Rauma, tror jeg. Ja, det sånn, og så har det ligget lenge hos ditt lager, ja. Så har det ligget en stund hos meg. Og så disse to sammen, for det er jo sånn som du har pleid å sitte, ikke sant? Jeg tar den, og så tar jeg den. Og hva blir det? Jo, for det blir jo da sånn. Det blir jo noe midt imellom. Ja, det er veldig gøy, men jeg ser jo at noe av denne strukturen i dette garnet blir jo litt borte når du får den der loddende greia i sine. Så ja, men det går an å kjøpe mer av det garnet. Da ble det altså... Er det noe bakfram på det her, egentlig? Det er bare så litt. Nei, det er vel avfellingskanten som bestemmer det, tenker jeg. Det er ganske... Jeg vet ikke hvor lange dine var, men det her ble ganske langt. Det blir borti 2 meter. Ja. Det spørs litt på hvor, hvis du bruker 600 meter og den pinnen som står, så blir det cirka 2 meter. Ja, men dette her er litt tjukkere garn. Jeg har strikket omtrent 600 meter. Jeg har ikke regnet veldig på det, men jeg er sånn cirka. Men du har litt tjukkere garn. Ja. Men det her var veldig, det som er litt morsomt med sånn... Men mye brukte du? Mange nøster brukte du? Jeg brukte ett nøste. Det er 100 grams nøster. Så det ene brukte jeg helt opp, og den andre er sånn. Er sånn igjen, ja. Ja. Og så brukte jeg jo litt mer, pløm er jo bare 25 gram per, det står på Revelry. Jeg pleier ikke å veie alt og skrive på Revelry, det gjør jeg ikke. Men det jeg skulle si var at da jeg satt og strikket på det, så ofte, det har jeg opplevd før når jeg strikker sjal. Søren, jeg legger opp den nå, jeg blir jo helt svimmel her. Det jeg legger opp. Jeg legger opp her. Ja. Og så strikke, og øker og feller og sånn, og så tenker jeg bare, tenker jeg ofte da, tenker jeg, når er det jeg skal begynne å felle liksom, på en måte, til den trekanten. Nei, og så strikke, og så, når, så står det bare fell av, så feller du av, og når du feller av, så bare forvandler det seg, ja. Fra å være en sånn litt rar greie, til bare smukk. Det er så rart. Da blir det en sånn, da blir det en slags... Du får den trekanten. Ja, og det slutter aldri å forundre meg. Jeg er ikke så veldig sånn geometrisk intelligent, at jeg liksom skjønner at det er sånn det blir, da. Så det er jo... Ja, nei, det her er jeg veldig fornøyd med, og det her blir jo ikke så dypt, skal vi se, og det matcher veldig bra det jeg har med. Det er jo det som er fordelen, som jeg synes, at det blir ikke så dype, for jeg liker ikke så dype trekantsjale. Jeg liker det, ja, men jeg liker det her også, jeg liker egentlig alle sjale. Så derfor så tenkte jeg at nei, nå får du begynne å lage litt sjal selv. Ja. Så nå er det, jeg driver og jobber, det skal vi snakke om i neste episode. Ja. Jeg driver jo med noe. Som skal bli noe mer. Ja, men har du med som er ferdig? Ja, jeg har en stor ting, vet du. Ja. Jeg har en veldig stor ting. Det skal jeg hjelpe deg litt med, ja. Ja, jeg har et teppe. Det var utrolig heftig, både farge og... Ja. Skal jeg si, det var skikkelig sånn... Jeg strikket jo den jakka mi. Ja, jeg strikket, ja. Så var det så mye... Det var en kone, og så var det så mye garn igjen. Pluss at jeg hadde også noen rester liggende av de garna. Så jeg har mye... Nå tror jeg du var på vranga, Janne. Nei. Er det ikke det? Nei, det er samme. Jeg tenker at det her er rettet av. Ja, nei, det har ikke noe betydning. Det er sydd sammen, og den kantene her, de retter seg litt etter hvert. Ja. De blir litt sånn, de blir litt mot hverandre i førsten, men så etter hvert. Det blir sydd sammen. Ja. Ja. Nei, så jeg hadde jo den store konen da, så tenkte jeg at dette har holdt teppet, og det er finull. Og så har jeg ganske mye finull i rester, men så tenkte jeg, nei, jeg må prøve å bruke opp litt sokkegarn. Ja. Og litt kidsilk, fordi at jeg har så veldig mye rester av kidsilk. Og så tenkte jeg, nei, da spytter vi det inn i et teppe. Så det jeg gjorde var at jeg bruker sokkegarn,
Og en tråd kidsilk I hjertene. Mm. Og så bruker jeg en finull tråd utenfor. Ja. Og da det, altså det passe galskap å gjøre det. Altså, supervars sjokkegarn sammen med kidsilk og finull. Det ja, jeg vet ikke om det så mange andre som gjør sånt. Men det blir veldig fint da. Så da hekla jeg. Det 70, det 70 ruter. Ja. Det som fint jo, det som kanskje ikke vises, jo at ulla jo veldig sånn dempet. Ja. Og så står disse her liksom litt rann ut. De popper litt ut. Ja, de gjør det. Ja. Så jeg veldig fornøyd med det altså. Ja. Ja, ja. Så, men du her det jo mengder av sokkegarn da. En eller annen gang I Jannes design samstrikken vi har, av dine design hele året. Så skal vi ha, det september, tror jeg. Ja. Og det ligger ute, jeg vet at Mari, hei Mari, som, ja, Mari har, som jeg jobber sammen med, hun sa, hun driver på med det her, men hun gjør en eller annen feil. Ja. Men det tar vi på midtnorsk. Ja, men jeg bare tenker at det hadde vært gøy, og jeg jo tenker at jeg skal begynne der, for jeg kan jo hekle corner to corner, men jeg har ikke prøvd Ja, og da, farger. På Ravelry, på kontoen min på Ravelry, så ligger det beskrevet hjerte klase for klase. Mm-hmm. Klase, det de tre... Ja, det den ene. Ja. Altså, en sånn en klase. Det litt vanskelig. Hvis jeg viser... Nå foregriper jeg litt, men hvis dere ser da, her en klase. Ja, det en klase. Ja. Mm-hmm. Kanskje litt vanskelig å se. Og der ligger det helt hvordan du skal gjøre det. Ja. Den, jeg mener det at den har en rundt, og ikke to. Ja, men det har ikke noe betydning. Du må jo bare hekle flere ruter for å si det sånn. Ja. At du har en og to. Og så ligger det noen sånne tips og triks på YouTube-kanalen min. Så ligger ja. Det litt triks. Og... Janne har en YouTube-kanal. Ja. Den må du inn og se. Det bare tekniske videoer som ligger ja. Der. Bare det er ikke noe særlig publikumsfriri der. Nei. Det kun teknikk. Ja. Så, men det blir liksom følelsen at du, du får liksom det hjertet, det popper litt ut. Så, og jeg skal ha med meg teppene mine på midtnorsk. Oi, oi. Så dere, saueteppet, det skal de stille ut ja. På midtnorsk. Øyvind har spurt om å få lov å låne det, og det har jeg sagt ja til. Han ville jo gjerne låne ditt, men nå har jeg laget det nyttet, ja. Så da får jeg få med det. Og så tar jeg med meg, jeg tar I hvert fall med meg dette, kanskje jeg tar med meg fyrtårnteppet. Jeg må se litt hva jeg... Få plass til på stedet. Ja, fordi det blir jo veldig... Det her tar plass, da. Det tar plass, ja. Ja. Mm-hmm. Så, og jeg skal jo ha med lapper fra flere tepper, så... Ja. Mm. Det her noe av det jeg tenker at jeg snart må... Jeg har sagt det I mange år at jeg skulle gjøre det, så jeg må bare... Men det veldig greit å hekle rester. Mm. Og så her det jo sånn at... Altså, har du ikke nok til en rute? Nei vel, så hekler du bare videre, da. Du tenker jo nok til et hjerte. Ja, hvis ikke du har nok til et hjerte. Du må jo ha nok av den rundt, den må du ha ja. Ja, jeg kjøper bunnfargen. Ja. Ja, det gjør jeg. Men nå har jeg vært og kjøpt her kroner. Her har du... Nei, det samme det skifter farge bare. Jeg har noen her. Jeg tror ikke det var så mange her. Jeg så en her oppe. Som har... Nei, den Der da. Den... Nei. Den her. Der har jeg bytta. Der har jeg bytta. Der gikk jeg tom for kidsilk. Jeg gikk tom for den kidsilken, så jeg bytta til rød. Det bare kidsilken som annerledes? Ja. Åh. Oh. Så akkurat. Her bare bytter du. Ja. Og det blir så... Jeg synes det blir veldig fint, altså. Ja. Det veldig, veldig greit I forhold til... Og så det morsomt også, sikkert, når du, for å se hvordan det blir. Ja. Når du holder på. For det, når du legger sammen to sånne, så det veldig gøy å se hvordan det blir. Ja. Og det jo det du gjør hver gang her, da. Ja. Så her bare tar du det du... Du kan ta det som passer, du kan... Ja. Altså, ja. Og det jo bare en liten ball. Hvor mange gram det sokkegarn inne I et hjerte, da? Nei, det vet jeg ikke. 3-4 2, 3. Å nei, det mer enn det. Ja. Ja, det mer enn det. Hekling krever mer garn. Ja, det går mye mer garn til hekling. Jeg har ikke vei der ute engang, så jeg vet ikke. Ja. Men jeg vet I hvert fall at på saueteppet så veier, tror jeg, 7-12 gram. Å ja. Og det ikke, det litt mindre her, så jeg vil vel kanskje tro 10. Men jeg stikket mye med sånne sokkegarn som jeg snurret I sånne små, tette baller. Og det ganske mye garn på en sånn ball i forhold til et sånt luftig nøste, da. Ja. Så dette her bare å kjøre I gang. Veldig fin blåfarge. Fordi at det jo veldig mye pasteller og sånn. Og det her vi litt mer 90-talls. Eller det her kanskje mer sånn 80, kanskje, faktisk. Og så det jo... Men dette her, det som viktig jo å velge en bunnfarge
som har kontrast til det du har i lagret og av rester. Mm. Og så har du veldig mye mørke lester, så kan du velge et lyst bakgrunn. Mm. Og har du, fordi at du har jo noen hjerter her som... Det var noen som var litt mer distret. Du ser, her. Den her veldig distret. Ja, lilla, Diskret. Så da ser du at du må på en måte, hvis du har veldig mye lyst garn, så velger du mørk bakgrunn. Hvis jeg da velger jeg, jeg kjøper en kilo finull til ett teppe. Og da varierer det hva jeg har igjen. På fyrtårnteppet så måtte jeg faktisk bruke to ekstra. Men der det veldig lite, der det veldig mye bakgrunn. Så det beholder med en kilo på det her. Og da kan du bruke resten av de i neste teppe. Mm. Altså det jo bare å... Men du kan jo lage et mindre teppe. Jeg trenger ikke å starte med det her. Nei, du kan lage et... overveldende, så kan du lage et lite koseteppe. Ja, så kan du lage et babyteppe. Ja. Eller et sånt teppe du bare har på fangen. Du kan lage pute. Ja, ja. Du kan lage gryteklut. Ja. Prøvelapp, håper jeg, kan jo også bli til noe. Det kan bli en gryteklut. Du kan tenke at det prøvelappet først, så kan du se om det blir. Det var veldig, veldig fint også. Mm. De teppene dine jo helt... Torbjørn har tatt i bruk til sauteppet, så ja, stort og godt. Ja, det det. Kan være nesten 2 meter og likevel få plass under. Ja, fordi det jo, dette her jo 2 meter langt, og ja. 1,35 breit, for det 70 ruter, for de er 20 ganger 20, de her. Ja. Mm. Og da hekler jeg på hekledål 3, men jeg hekler løst. Mhm. Så hekler du vanlig, så må du bruke 3,5, og hekler du hardt, så må du bruke 4. Mm. Mm. Ja, men du får jo, altså du kan jo hekle etter den, din egen heklenål, og hvis du vil ha det løst, kan du det, men bakdelen når det blir veldig løst, er at det blir veldig sånn, derfor er det en fordel å få det litt hardere. Ja. Ja, det var kjempefint. Jeg har finnet favorithjertet mitt. Ja, jeg har finnet favorithjertet. Uten at jeg har sett alle, jeg synes den. Den var så fin. Ja. Den der grønne, litt sånn diskret. Ja. Her, har du eller, en, her har du en villen da. Ja, det en villen. Nei, eller den kanskje tror jeg likte veldig Dette godt. Dette her nok min. Det din, ja. Det ja, min. Det ser jeg. Mm. Ja. Det min. Mm. Altså her kan du jo bakse ja. Som du vil med rester. De teppene dine, du har sånn teppedeling, du tror også. Men jeg har alltid likt å lage tepper. Ja. Mm. Og jeg tenker jo, når jeg sitter og strikker jakke etter jakke etter jakke, kofte og så videre, jeg bruker det jo, men hvis man ser på det jeg lager, hva som blir brukt mest, og jeg strikker jo til familien og sånn, så er det jo helt klart teppene som blir brukt mest. Ja. Og så kan du jo si at det er kanskje begrenset hvor mange man trenger, men vi er en stor familie, og vi har mange rom, vi må jo ha tepper overalt. Ja, har du strikket garnet med ferdig da? Ja. Ja, du har det. Jeg har et sjal til, og det har jeg vist mange ganger, men det har tatt litt lang tid å få det ferdig, så det må jeg vise nå. Er det alpaka? Tuller jeg nå? Nei, det der ikke. Det Tibet. Det er jakk. Men det er jo samme... Det er derfor jeg hoster så. Ja, beklager. Det er et eller annet som gjør at jeg hoster. Ja, jeg tenker jo at det er alpaka, men det her er Linnea-sjal til Gro Tveitstøl. Så er det forskjellige strukturer da. Jeg har strikket det før, og det jeg synes det ble kjempefint. Det er veldig langt. Hvis dere ser... Ja, liksom. Mm, men det er heller ikke så veldig djupt det der. Nei, det er langt, men ikke så dypt. Nei. Og så er det er veldig enkelt mønster. Det er bare det ene her, så hølstrikk som er sånn at du må jo følge med litt på en måte, men det er veldig enkelt. Mm. Og jakkarne er veldig lett. Det er liksom sånn, hvis det hadde vært litt mindre, kunne jeg liksom bare krølla det sammen og hatt inn i hendene. Men det er også litt av grunnen til at det tok lang tid da, for at jeg liker nok aller best å strikke, altså når det gjelder selve strikkeprosessen, så foretrekker jeg ullgarn som sitter liksom, jeg vet jeg har det. Dette her var litt sånn, det skler litt så unna, men det blir jo helt utrolig deilig da. Og så er det litt sånn, nesten sånn syrinlilla farge, som jeg liker godt. Og så er det veldig mykt og deilig, kjøpte av Marit på strikk innom. Det var lørdag, var det auksjon. Farlige greier. Kjøpte det, det var auksjon, noen sånne rester. Auksjon, ja, på Facebook. Hun bare, her kan du gjøre et kupp. Det var sånn direkte sending, og så sa hun, viste hun frem. Her er 7-8, jeg tror det var 8 nøster, kanskje, med dette her. Som var sånn utgående, eller vet ikke. Så kjøpte jeg det billig, men hun liksom, nå ligger det i nettbutikken. Og da kjøpte jeg det.
Og da ble det sittende, så jeg kjøpte et par, jeg kjøpte blant annet CV-garn, sånn som du hadde strikket. Sånn, hva er det kalt det? Trinidad? Da? Trinidad? Var det det? Ja, jeg føler at det litt feil. Nei, jeg lurer på det. Det ikke trin. Ja, det Ja, nei, det... Åh, oh, det sånn vanskelig. Det sånn eksotisk ja. Sted. Mm. Jeg har to små ting til som ferdige. Ja, dem kan du ta, så kan jeg ta sømmen etterpå. For, og det din design. Du sa jo at du hadde ikke bestemt deg for hva vi skulle ha i mai. Det kunne være valgfritt. Og så holder jeg egentlig på med en pute, men den kommer i neste episode. Den, da må jeg følge meg så godt, så jeg la opp til en podcastklut. Den ikke vasket, så den litt sånn. I søstrene Grenegarn. Veldig... hva skal jeg si? Det ser litt vanskelig ut i mønstret her. Men det superenkelt. Veldig lett å huske det. Og så det noe med dette her, det her forresten noen garnet. Jeg brukte akkurat, jeg tror det var 24 gram, så jeg kunne fått en til, etter jeg tar sjansen, siden det var så akkurat. Men søstrene Grenes bomullsgarn, billig og godt, synes jeg, og veldig mange fine farger. Og så satt jeg på jobb, jeg satt på møte, møtet var ikke ferdig, så jeg la opp til en til. Og da, ja, jeg strikker de litt mindre enn det du har skrivet, en rapport mindre, og så litt kortere, for jeg liker litt små kluter. Jeg strikker mange av disse her. Jeg har sikkert en 2-3 andre i hvert fall. Så det her er sånn avhengighetsskapende. Og jeg synes det egentlig det er for fint å brukes. Ja, ja jeg synes det altså. Ja. Men ja. Ja, jeg har sydd litt, ja. Jeg har ikke sydd litt, jeg har sydd masse. Ja, det... Så jeg syr jo til midtnorsk. Det er det jeg driver med nå. Ja. Her er det et garn, nei garn. Stoff fra... Stoff og stil, eller self-made. Ja, de har skiftet navn. Så de bytter navn. Vanskelig når de skifter navn, synes jeg klarer ikke. Neste generasjon har overtatt, vet du. Nå skal de modernisere. Det spørs om det går til neste generasjon, før noen bærer navnet også. Ja. Ja, først så heter jo Peter Sjestad, og så ble det Stoff og stil, og nå det self-made. Så altså, jeg jobbet i Stoff og, nei, Peter Sjestad og Stoff og stil, men nå det byttet. Så det er jo den bånden som jeg bruker, som jeg synes er veldig ordentlig, fordi at strikkposene står ordentlig på bordet når du får dem. Når du får den bånden, for den så brei. Den der jo 20 cm før jeg syr den, men 18 når den uten. Så har jeg jo vært og raida butikker. Og jeg gleder meg til det som kommer nå, og den som ligger øverst der. Det farlig dette her, for da begynner jeg å bli ting på den og den. Jeg skal ikke det, altså. Det skal bli noe til dere som ser på. Ja, og så sorry, jeg avbrøt det. Så nå driver jeg syr til midtnorsk, ja, og det blir ganske mye, for jeg har jo vært raid av brodeributikker, og jeg har jo en venninne nede i sør som driver av raid for meg, så nå har jeg vært og handla, og hun skulle reise på ferie, så lurte på om, skal jeg sende pakka før jeg reiser? Nei, ta den etterpå, jeg har nok. Ja. Jeg har nok inntil videre. Oi, sant, her er det faktisk litt stygt på baksiden, det bare lå ut på yttersiden, ja. Vært borte i et eller annet. Jeg er å handle ull på Skår Tekstil i Spjelkavika, eller på Krivevev på Tingvoll. Så neste fredag da skal jeg på Krivevev på Tingvoll og hente litt mer, for nå har jeg brukt opp alle naturfarga ulla. Den er snart to. Og da er det en løper. Og det her er... forskjellige ting her. Det er en tredjedel av løpet. Som jeg lagde strikkeposer. Er det ullbroderi? Ja, det er ull, og det er brodert med ull. Så den har jeg tre stykker av, den der. Så var det et lite broderi, som jeg fant. Den var fin. Og her er det et gammelt laken jeg har brukt. Ja. Som jeg har kjøpt selv, og jeg tror jeg brukte en gang, det lakene. Før strekklakene kom. Så her er det litt med litt blonde og litt broderi. Den var kjempefin. Med ekstra lomme oppe her, og så her er det, og det er ikke noe lommer inni, for jeg synes egentlig ikke det blir så veldig bra med de lommene inni. Jeg synes det er bedre å ha lommer utenpå, da kjører jeg heller to glidelåser. Og så er det, den her er reservert da, ta inn i Molde, jeg vet ikke om dere kjenner da. Ja, Synøve tenker på. Ja, jeg har reservert. Hun har reservert den. Hun reserverer litt sånn, sender meg melding. Er det noen som har reservasjonsrettigheter her? Ja, det er noen. Det er noen. Ja. Du og Britt Arnil og... Ja, litt forskjellig. Jeg skal ikke kuppe. Jeg har så mange da, jeg synes. Og så er det en som er med lilla blomster. Den er mørk bak. Ja.
Og så har jeg satt inn et, setter inn et stykke på siden der, da, fordi at de så smale. Mm. Og så har jeg en med gule blomster. Mm. Og det med mørk bak. Så det det de tre som jeg hadde der. De to litt større enn de andre. De der. Og så det et broderi som i grønt. Og den fikk en glidelås på siden med mønster nedi her. Mm. Og den har, de små har ikke lommer nedi. Og der har du et litt heftig fôr. Mm. Litt sånn marmorfôr. Ja, litt sånn... Ja, litt annerledes. Litt sånn, ja. Og så har du en, det kjøpte jeg, det synes jeg var så fint det stoffet der, så jeg kjøpte. For den skulle jeg ha selv, og så har jeg sydd to, så den den ekstra. Fordi alle de andre her jo stort sett, når du sa det en løper, det blir tre poser, men ellers så det jo... Det blir ofte en, ja. Den her! Ja, den! Her de armlena som jeg fikk av deg. Ja, ja. Altså, vi lagde jo to store vesker, og så var det fire sånne. Ja. Og når jeg sydd en av dem, ja. Og da ble det en sånn, da med lomme. Men den må jeg få kjøpe tilbake igjen, det en av de i hvert fall. Ja, det skal du få. Trenger ikke være akkurat noe før festivalen kan være. Og så det med den her, og så det ikke noe lommer inni eller noe sånt noe. Det det ikke, men det svart fôr inni den. Jeg har veldig lyst til å vise fram den store veska. Et litt øyeblikk, det litt sånn vimse-episode. Så den det egentlig et ærmelene til en rokokosol, det egentlig det det. Og da ble det en strikkepose i stedet. En umontert. Ligger den borti der, var det? Nei, det ikke den. Det en annen, man må huske hvor jeg har den. Nei. Vi har litt mye stash her. Så, jeg trodde jeg visste hvor den var. Så det det jeg har sydd nå. Jeg har sydd mye strekkeposer, jeg har jo det. Det har blitt veldig mye. Men så det jeg har lagt ut bilder av noe, men jeg har gjemt en god del. Så nå skal jeg i gang med å sy store, mørke strikkeposer, fordi jeg har ikke mer lyst til å sy store. Det tomt for ull, så jeg må få tak i mer. Jeg springer rundt av meg. Den lå ikke der jeg trodde, men jeg fant en annen som var veldig fin, som jeg kjøpte av deg siste gang. Se på dette her da. Det blir veldig fint. Åh, den jo bare... Ja. Men, jeg må si en ting. Hvor har jeg det? Jeg la det der i sted. Jeg har jo sagt før det der med den der... stilen, den litt sånn romantiske stilen, den jo så koselig. Jeg fant jo, jeg tror jeg la inn bilde siste gang, men her har jeg altså, for de som født på 70-tallet, eller kanskje litt pluss minus da, så vil de kanskje kjenne igjen, jeg kan jo vise konvolutten her, det amerikansk da, men Holly Hobby. Det var det store idealet. Jeg vet ikke om du kjente det da? Nei. Nei, det mulig at... det noen år imellom vår, så det akkurat... Ja. Jeg tror det mange andre som kjenner igjen den her. Det var et brev jeg skrev til Guro Eivind Veskaren i Hoff. Her har du også igjen det samme motivet. Det litt vanskelig å vise det, men her har du stilen. Hvis du googler Holly Hobby, eller ser... Her det hilsen med Rete. Det ikke noe farlig å vise det. Jeg skal lage en julepresent til dere. Mamma skal skrive. Se på den der. Oi. Der fikk jeg stilen min. Ser du det? Ja. At det meg? Ja. Jeg fikk en veldig sånn rar følelse når jeg så det her igjen. Det et brev jeg har skrivet til mormor og morfar, som kusina mi hadde finnet når de rydda, da de rydda opp. I en gamle eskreie. De har jo vært døde i mange år, disse mormor og morfaren min. Da. Det var veldig, veldig gøy å finne igjen. Mm. Og så kusina mi skrev en liten hilsen, da, og så skrev hun... Lev vel med sånn der. Ja, det var lev vel, ja, Åh, det så artig. Ja. Jeg begynner å bli gammel. Ja. Ja, for jeg elsker sånne ting som det her. Da får jeg helt sånn men noe som jeg også synes gøy med de her veskene dine, det noe med den der den følelsen du får, jeg i hvert fall får inni meg av sånn og spesielt av den der den. Ja. Det sånn det der bestemorhuset, liksom, eller jeg, så besteforeldrene mine. Mm. Ja, litt mamma hadde vel også litt sånn, men det noe sånn skikkelig sånn godt gammeldags med det. Vet ikke om du får den. Og så blir jeg ganske ydmyk over altså, arbeidet. At arbeidet ja. Selges for 50 kroner i bruktbutikk. Ja. Altså, jeg ganske ydmyk overfor det, og jeg tenker at det skal vi ta vare på. Og jeg bruker ikke så mye sånne duker selv. Jeg gjør det på Hansgarn, der kjører vi sånn bestemorhus-stil, men det jo det som synd at passer liksom ikke helt inn i interiøret lenger. Nei. Men det jo så fine ting.
Og derfor så, hvorfor ikke bruke litt strikkeposer? Men jeg tenker at når du kommer på steder og selger strikkeposer, så folk, det her det første som går, Ja, det forsvinner ut med en gang. Og jeg tenker at for det første ser vi jo at det håndlaget ordentlig, altså, men det noe med de der følelsene du får, altså, når du ser på det. Og så det, jeg har sydd mye, så ikke jeg går tom for sånne før lunsj på lørdag, liksom. Ja, kanskje du holder igjen noen. Så jeg kommer til å holde igjen noen, ja, så jeg har litt å fylle på etter hvert. Ja, så at hvis man kommer bare, for det på midten år så kan man kjøpe dagspass, og være bare på lørdag, for eksempel. Det jo synd hvis alt borte. Ja, jeg skal kjøpe bare pass til... Eller bare fredag? Nei, de kan kjøpe pass til bare garnmarkedet. Ja, bare. Ja. Jeg har ikke helt kontroll på... Kun til garnmarkedet, tror jeg bare 100 Men skal vi snakke litt om midtnorsk? Vent, jeg har strikket noe mer. Vent litt, Rann. Du strikket enda mer, ja. Ja, for at jeg testet det her var nesten ferdig sist jeg laget episode. Eller, de var ferdige, men jeg kunne ikke vise dem, for mønstret var ikke ute. Jeg strikker jo litt løst, litt løsere enn Sofia i Kom med Barnia-podcasten. Men her en teststrikk for hun. Og jeg synes den ble veldig deilig, for den, jeg burde strikke litt strammere. Du må gå ned litt på pinnen. Ja, jeg må det. Men hvis dere ser den her fine... Jeg liker estetikken hennes. Dette her er... hva heter den da? Anemone lue, det finull. Og siden det riller, eller rettstrikk, så har jeg rett og slett juksa litt. Jeg har strikket frem og tilbake og sydd sammen bak. Og da går det kjempefort. Ikke fordi at det må gå fort, men jeg synes brange masker litt sånn misteflyten da. Det her var den første jeg strikket i brune. Det her sånn, finull. Og jeg synes den her var kjempefin, skal vi se. Sånn, den var litt strammere. Ja, veldig deilig altså. Sånne luer elsker jeg. Jeg kan ikke håpe meg de. Jeg har ikke fått brukt, fordi det ikke sånn vær nå. Ikke sånn vær, men disse kjempefine. Og, ja. Og vi har jo en engelsk samstrikk med Sofias mønster. Og det ikke noe med at man må ikke være utenlandsk for å delta, men det foregår på engelsk. Ja. Så da må dere gjerne inn, eller, og inn og se hva folk har strikket i på Ravelry. I Ravelry-gruppa, For det har kommet en... nærmer seg. Counterside 90? Nei, altså gruppa vår heter Strikk på landet. Strikk på landet, ja. Så de som engelske, de må finne Strikk på landet, faktisk. Strikk på landet, ja. Ja, jeg tror jeg har kalt det Counterside 90 som en skråstrek på en måte, men det jo Strikk på landet man søker opp. Men de her i Finøl, de jeg veldig glad i, de skal mest strikke flere av, tror jeg. Ja. Det var vel det som var ferdig. Det var det som var ferdig, ja. Og du, jeg er sulten, og som vi alltid bare sier, så lukter det fisk. Ja. Så da det vel egentlig bare... Da kan vi spise, så kan vi ta det som vi skal, det vi driver med. Nå snakker vi ikke veldig mye om midtnorsk, jeg tror vi må ta det med inn. Vi tar det på neste. Bestandig, tida går altså. Ja. Så da sier vi ha det, og vipps, så kommer den til. De kommer nok ikke ut helt samtidig, for jeg må redigere og ordne litt, men det blir ikke veldig lenge mellom. Nei. Så da, gjerne skriv en kommentar under. Det synes vi er veldig koselig. Det, og tomler opp og alt sånt nå, som det jo kjekt. Og gjerne, jeg tenker Facebook-gruppa, det liksom der vi driver og kommuniserer mest. Så der skjer det stadig noe. Dere må gjerne dele noe, det ikke bare vi som kan legge ut noe der. Nei, det putt på. Ja, og så tenkte jeg at hvis man vil ha en sånn liten mini-podcast-aktig greie, så kan dere se på, for jeg legger ut historier på Instagram hele tiden. I hvert fall 2-3 stykker i døgnet. Det tror jeg ikke du, gjør du det hele tiden? Eller? Nei, det varierer litt. Jeg synes det er gøy, ja. Ja, men veldig ofte så kommer det mye, og så går det litt i, og så kommer det litt mindre, og så det varierer litt. Og så skal vi ha en kurshelg på Hanskaren, første helgen i august, og der har ikke vi markedsført så mye mer, fordi det nesten fullt, men det plass til en eller to til, og det plass til folk på dagtid, og det blir garnfarging for det meste. Og litt sånn, så skreddersyr vi litt programmet ellers ut fra det folk melder fra at de har lyst til å få tips om. Ja, det var jeg som kom med spinning i går, og da svarte jeg at det må bli håndfeil. Ja, for det krever for mye. For det krever for mye utstyr og alt mulig rart å begynne og få det til. Så, å begynne med rock og elbil og alt dette her, det tar for lang tid på den helgen. Så det må du... Skal du lære å bruke det, så må du gå kurs en hel helg. Ja, det hadde vi sist, og det ble litt rart. Så derfor kan det enda vi tar litt om håndtegn. Ja, men ellers så blir det bedre tid til fargingen, så at man kan prøve flere teknikker enn det vi rakk sist. Ja, og jeg har kjøpt inn en del nytt utstyr. Ja, spennende. Så, og vi skal også vise frem håndfarget garn i neste episode. Men den kurs, vi kalte det jo strikkehelg, men vi prøver
å skifte, skifte navn alltid vanskelig. Men det egentlig en kurshelg, så da må vi prøve å kalle det det da. Så det har vært veldig artig før. Så det noen plasser igjen, så det går an. Og det ikke mange mennesker. Nei, det blir ikke så mange, og det litt av greia. Det skal bli litt, vi kan sitte og snakke sammen som en gruppe. Som en gruppe, ja. Det ikke det at det ikke lov å snakke med bare en, men det liksom, det går men an. Men mulighetene at vi kan snakke i en gruppe. Ja, sånn at det blir så... Så alle kan få lov å delta. Ja, og det har, vi, det har funket bra før. Ja. Men vet du, nå tror jeg vi må spise litt. Ja. Så ses vi om ikke så lenge. Ja. Lenker og alt ligger i kommentarene under. Takk for i dag. Ha det. Hurra! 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 Hurra!